De fleste som spiller black metal har bladd i denne boka av Anton LaVey. The name for Satan. Lucifer. Belial. Leviathan. Come forth. Anton LaVey startet Satans kirke i California i 1966. Her forretter han en vielse. Han ønsket å gjenreise det sterke og stolte mennesket og frigjøre det fra kristendommens vassende nestekjærlighet. Gjennom ritualer ville han mane fram de mørke instinktene i mennesket. Selv om det kanskje ikke stikker dypt, har LaVeys form for satanisme påvirket det norske black metal-miljøet.